Pustepausen podcast. Selv om man gjerne ikke assosierer seg så mye med det hverdagslige, så følger man med på hverdagen. Jeg kan følge med på hverdagen din på Instagram og Facebook og alt dette. Og du legger jo ut frekke bilder i denne undikken din. Tangatrusen. Og det ser jeg jo. Jeg blir jo sulten hver gang. Jeg blir jo skrubbsulten. La oss være ærlig. Du har sett meg med mindre. Ja, det har jeg. Det har jeg faktisk. Det vet jo ikke Andreas. Nei. Nei, der. Ja, du kan fortelle litt om det, Lasse. Hva var det for noe? Ja. Altså, har ikke du fortalt noe? Nei, jeg har ikke det. Jeg har faktisk ikke det. Jeg tok jo, vi hadde jo med Natalia. Den er eksen din. Ja. Vi har sånn der, men vi hadde jo med Natalia forrige uke, sant? Mm. Og da var dette med high voltage. Mm. Og jeg har jo vært med på noen jobber for hun der jeg har tatt bilder og dette, sant? Ja. Og det, så har jo Lasse, jeg vet ikke om en eller to ganger, så har han stått som modell. Ja. Og da var jo det noen litt sånn frekke positurer. Det vi fant ut av det var jo at i starten så tok vi jo alle bilder seriøst, sånn som vi skal, sånn. Og så i slutten så var vi sånn, ok, når jeg sender disse til Natalia, sier jeg ned da, kanskje vi legger med noe sånn tull. Ja. Oh, ja, sånn, ja. Og så bare balte det på seg, og plutselig så var jeg naken og kunne en sko foran kuken. Ja. Det er fint, det er fint. Ja. Det er jævla skiv for den personen som har bestilt de skoene. Bare, hva faen? Er det hår her? Jeg tror faktisk det var de skoene du fikk. Altså. Ja, det tviler jeg ikke på heller. Kan du selge de? Nei, det var litt på sånn her, ja, det er halv pris. Ja, men de sitter godt i hvert fall. Så det, ja, lite brukt. Det lukter litt vanskelig. Ja, lite brukt. Nei, så den jeg sendte jo de til Natalia, så var det en par uker senere. Etter du hadde sendt de gode bildene. Eller, nei, jeg hadde lurt de inni. Det var masse normalt. Altså, snakket ikke du om at du skulle sende de ettertid? Dette var noen jeg glemte å sende til. Jo, stemmer. Ja, stemmer det. Ja, hvordan tok hun det da? Var du der noen... Det var bare skamgøy. Ja. Men da lurer jeg på, har dere de bildene fortsatt? Det har vi sikkert. Hun har de... Er det lov på YouTube? Ja, de, ja. På Instagram privatkonto. Ja. Der jeg bare, se på kjæresten min da. Det er for OnlyFans. Ja, det er for OnlyFans. Der kan du tjene mye penger. Yes. Der kan du tjene mye. Yes. Ja, men det er gøy å gjøre litt sånn når man har sånne oppdrag. Så det var jo sånn som Lasse sa, vi hadde jo mye sånn profesjonelle bilder. Det ble jo skikkelig. Men har du litt tid? Og så... Ja. Det var jo bare meg og deg der. Nei, Katrine var der også. Var hun det? Ja. Jeg tror hun var gått ut der. Ja, jeg stemmer. Ja, det stemmer. Ja, du er ut for dette. Ja, jeg må se om jeg har de der bildene. Jeg tror jeg slettet de. Jeg tror Natalia har det. Ja, hun har det, ja. Hun har det definitivt. Ja, selvfølgelig. Altså, jeg blir skuffet hvis ikke. Ja, det går litt. Ja, faktisk.